Skunt. Run, horse, run! Where we're going, we don't need roads. Say what again? Fredag 1. desember kan du se disse filmene på kino. Hva er det du? Når saranger du ikke så? The Villainess blir beskrevet som en slags Tarantino-inspirert sørkoreansk voldsorgi. Filmen fikk stor oppmerksomhet under filmfestivalen i Cannes i sommer. The Villainess is the craziest action movie of the year, ifølge IndieWire. Språket i filmen er koransk, og den har aldersgrense 18 år. Jeg er Walid Al-Mad'u Hammoud Muhammad Al-Musa. City of Ghosts Raqqa. Filmskaperen Matthew Heineman tar deg i denne filmen med inn bak linjene til IS-styrkene i Syria. Filmen tar for seg livet til sivilbefolkningen i et IS-styrt Syria. En meget viktig dokumentarfilm, sies det. Engelskspråklig og aldersgrense 15 år. Snell. Det var herlig. Solsidan! Oi, ja da! Den svenske komiserien Solsidan tar steget fra TV-skjermen og inn i kinosalen. Vi får her følge de tre parene i en komedie om kjærlighet, vanskelige foreldre og lengsel etter barn. Dette er nok filmen for fansene av Solsidan. Og kanskje noen til. Språk? Ja, hva tror du? Nei, nei! Du skal ikke trykke på den knappen, du skal trykke på den brevet, ja. Inte den røde! Nå står det gavet her. Jeg er tar på deg! Filmen er svenskspråklig, og den er tillatt for alle. Da er det bare å komme seg på kino, folkens. Hiv opp tomler hvis du likte videoen. Husk å følge oss på sosiale medier, Facebook, Instagram, Twitter, og abonner på kanalen vår på YouTube. Vi ses! Ha det bra! Would you like to know more? Den beste flotten gjengen. Siden det er mye, mye større flott og karakterer ikke stort. Velkommen til Skål Filmanalyse. Han er overvurdert av alle, for alle sier, oi, jeg elsker Sopranos, men jeg...